Og vi oppfordrer alle studenter og lærere til å stemme. Det står et oppslag på det her på Facebook-sida vår. Og i tillegg til det så får vi da en link til hovedsida vår der reglene står, og der du kan bare trykke på en link, og så kommer det på en sånn questback. Så jeg oppfordrer alle til å bruke stemmeretten deres til å stemme på beste foreleser, deres forslag, og studiemiljøprisen. Så det er to priser som blir delt ut, og det kommer til å skje ved studiestart i august på Bjørnsonhuset. Der er det i august når vi starter opp en åpningsdag, og der blir det her utdelt. Og det er dere som bestemmer, og det er dere som har stemmerett. Så bruk stemmeretten deres til å bestemme både på pedagogisk pris og på studiemiljøprisen. Det som kan sies da angående regler er det at altså ingen kan få prisen mer enn én gang da, i løpet av en femårsperiode. Det betyr at det er en del lærere som er ekskludert fra å kunne bli stemmet på. Og de som er ekskludert er Ståle Bjørkli, Terje Bakk, Lars Georg Brekker og meg selv, som har fått prisen de siste årene, og vi kan ikke bli stemt på. Men andre kan stemmes på, så da er det bare å stemme i vei. Ok. Da går vi tilbake til businessen, og vi går på side 254, sentralgrensesetninger. Det er et ekstremt viktig teorem, og jeg vil starte med å skrive opp noe helt øverst på side 254 som ikke står i kompendiet, som er ganske bra å ha i hodet når vi nå begynner på dette her. Og sentralgrensesetninger kan dere gjerne skrive helt øverst her, for her har vi så god plass. Her øverst på side 254 kan dere skrive følgende som ikke står i kompendiet. Det å ta forventningsverdi av noe vi kan ta forventningsverdi av, slik at vi kan ta E av stokkvar, det er samme som å ta E av X, og det har vi lært om nå ganske mye. Det som også er mulig å gjøre, det er å ta forventningsverdien til gjennomsnittet av stokastiske variabler. Forventninger til en stykk stokastisk variabel. Sånn som det her, men den kjenner vi jo ganske godt til da. Men det behøver ikke å være det alltid. Det kan være forventninger til snittet av stokkvar. Og det er det sistnevnte, sentralgrenseteoremet, central limit-teorem, si noe om. Skriv det her øverst på side 254 i kompendiet, for det er veldig bra å ha det her i bakhodet når vi nå skal begynne å se på detaljene bak dette her.
Så her står det x bar, eller x strek over, og det er samme som snittet. Men det vi lærte om i kapittel 1 var snittet av observasjoner. Men det gir også mening å si snittet av stokastiske variabler. Det er akkurat det samme, bare at objektene her er stokastiske variabler i stedet for spesifikke observasjoner. Og derfor så vil jeg gå øverst da på side 254. Og der står det om sentralgrenseteoremet, som er sentralteorem, altså læresetning innen matematikk og statistikk og sannsynlighetsteori. Og det teoremet sier er da at summen av uavhengige og identisk fordelte variabler, de vil før eller senere bli normalfordelt når antall variabler her, n går mot uendelig. Eller blir stort. Og stort, det skal vi også komme tilbake til, men det her betyr, det er det at hvis vi ser på den figuren her også, på side 254, er det at her har vi, hvor mange forsøk har vi her? 1, 2, 3, 4, 5. Her ser vi at vi har 5 forsøk, og de er hakket til. Så i utgangspunktet så er de 5 forsøkene her hakket til, og vi ser at normalfordelingen som er glatte i bakgrunnen der, det er ikke helt bra match, men ok, det er i hvert fall et lite stykke unna i det. Så her kan dere, om dere vil, skrive n lik 5. Hvis alle gjør det, så skriv det på den første her. At n lik 5, det betyr at vi har 5 forsøk, eller 5 utfall. Eller 5 sånne stokastiske variabler. Og her har vi 1, 2, 3, 4, 5 her. Så det kan vi skrive der. Og så må vi begynne å telle litt mer her da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 og 17. Så her skriver vi n lik 17 på denne her. Altså n lik 5 på den neste, ja. Og så var det n lik 17. Og den fjerde og siste. Nå gjør jeg det ganske kjapt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 der. Så det vi ser er det at kanskje det er 16, ja. Det var 16 på denne. Ja, det er sant. Slik at det er sikkert 16 på begge to da, regner jeg. Var det 17, 16 eller 16, 17? Ja, sånn. Bra. Men det som er hovedpoenget her er det at vi ser det at den kurva her, den begynner å nærme seg normalfordelt. Altså når vi gjør mange forsøk, eller når vi har mange stokastiske variabler, så ser vi at da blir det her mer og mer normalfordelt. Og med mer og mer så mener vi at når n blir stor, antall forsøk blir stor, eller antall stokastiske variabler som vi ser på, blir stor. Og vi kan bare tenke oss da, hvis vi har ikke hatt 17, men hatt 50, så har vi sikkert kommet enda nærmere, og da blir også den hakkinga mindre betydningsfull, for da ser vi at da blir hakka mye mindre, og her er jo hakka veldig stor, da ser jeg at det blir kjempeavvik. Mens her er hakka så små da, at det er nesten ikke til å se. Og det er det sentralgrenseteoremet sier noe om. Så jeg har lyst til at vi skal se på et forsøk på side 255. Det er eksempel 12. Det skal vi gjøre litt sammen. Det er terninga. Og på side 255 så ser vi da at vi skal gjøre en stykk terningkast. Og vi starter med ett forsøk og gjør deretter to forsøk og så videre.
Og der N er altså antall kast. N er lik antall terningkast. Og så det er N, og så definerer vi oss en stokastisk variabel. Og det er antall øyne vi får i terningen. Antall øyne i terning. Og da kjenner vi jo i utgangspunktet, så er sannsynligheten da, så hvis vi starter med N lik 1, så starter vi med det på side 256. Gjør vi det forsøket først. Og hvis vi da regner ut gjennomsnittet, så er det bare det ene forsøket da, sånn som det her. Og vi ser også da at sannsynligheten for at X er lik XI, sannsynligheten for at det en treer, hva det, for eksempel? Det en sjettedel. For det seks øyer i en terning. Og det at vi starter med her, vi starter med altså et homogent sannsynlighetsfordeling. Altså, eller uniform. Så det vi starter med, hvis vi hadde plottet det her. Ok, er noen som kan si meg hva en sjettedel er? Kan noen ta opp en kalkis og regne det ut for meg? Det er 0,16 eller 0,17 hvis vi runder opp. Er det sånn? 0,017? 0,17, ja, selvfølgelig er det. Det er 17%. Knappe 16,666 og så videre. Ja. Så det her er knappe 17%. Og det betyr er det at når vi regner ut sannsynlighetsfordelingen til den her, så ser vi det her at den er, her er 17, ser vi, så det er litt under 17. Så hvis vi da skal regne ut det vi regner ut her, er denne sannsynlighetsfordelingen. Legg merke til en ting. Jeg kunne ha valgt å tatt bare p av x og x, altså bare for en stokastisk variabel. Men nå har jeg lyst til å gjøre noe annet. Jeg har lyst til å regne ut fordelingen til snittet. Altså, det er x-bar som er her nå. Altså, det er gjennomsnittet av de stokastiske variablene jeg ønsker å finne sannsynlighetsfordelingen til. Så da vi tidligere bare har sett på x-en her, altså vi har hatt p av x og x, så har vi nå p av x-bar som funksjon av x-bar. Og det er den nye dimensjonen. Altså i stedet for bare å se på en stokastisk variabel som vi har sett på opp til nå, og det vet vi hvordan vi håndterer, så ser vi nå på summen av mange stokastiske variabler, eller snittet da, om du vil. Altså i stedet for bare å se på en, så ser vi her på Nils antall, og ønsker å finne sannsynlighetsfordelingen for, ikke bare for en enkelt av dem, men summen av dem, eller snittet av dem. Og det er den nye dimensjonen som har noe med CLT å gjøre. At CLT, det har noe med x-bar å gjøre. Og hvis du ikke har noe med x-bar å gjøre, eller hvis du har bare en enkeltstående sak, så er det det vi har lært, hverken mer eller mindre. Men hvis vi begynner å ta forventninger til snittet, det er da CLT kommer inn i bildet, og det er da CLT sier noe om hva vi får. Altså, la oss gjøre to terningkast, som vi for eksempel gjør her, og så la oss se på et konkret eksempel, for det kan ofte bli
komplisert å gjøre det generelt, så la oss se på et konkret eksempel. La oss anta at vi får en ener og en firer. Og så regner vi ut bare snittet på det her, og ser. La oss si at vi får altså utfall. Da får vi en ener og en firer. Og så regner vi ut bare snittet på den her. Hva det blir? Da jo snittet det her 1 over en summe i 1 til 2 av xi, og det blir jo 1 pluss 4 halve, og det 2. To og en halv selvfølgelig, ja. Så hvis vi nå, når vi har to forsøk, så ser vi på denne figuren her, og så ser vi hva som mulig utfall her. Og legg merke til en ting. Skal jeg prøve å tegne den her da? Kommer det til å gå bra? Ja, det ikke så sikker på, men jeg prøver. Og så har vi her 1, 2, 3, 4, 5 og 6. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og det å få en ener i snitt, og da ser vi at det her er x-bar vi er interessert i her, som funksjonen av sannsynligheten for det. Og hvis vi skal få snittet skal bli 1, altså det her er jo 1 og 4, og det er noe annet. Altså enkeltutfallet er 1, og enkeltutfallet er 4, men snittet er 2,5. Men hvis det skal være slik at snittet ikke skal være 2,5, men snittet skal være 1, da må det bety at begge to er enere. Det eneste måten, å få en ener på. Så den eneste måten å få en ener på, det er det her. Det er at begge disse to forsøkene er en ener, da er snittet en ener. Og så har jeg lyst til å se på 2,5 som er her. La oss se på 2,5, altså denne her, den blåe. La oss se på antall måter å få 2,5 på. Det er 1, 4. Da har vi en nederste her. Hvis vi får for eksempel 2, 3, da blir 2 der og 3 der. Det blir 5 halve. Det blir også 2,5. Slik at her vi har i hvert fall 1. Ja, bare gjør sånn i. 1 og 4. Sånn skriver jeg. Snittet av det blir 2,5. I tillegg til det så er en annen måte å få det her på. Jo, det er 2 og 3. For det blir jo 5 halve som er 2,5. Og så er det selvfølgelig den speilvendte versjonen. 3, 2. Det er en versjon. Og så er det en speilvendte versjon av 1, 4. Altså 4, 1. Og hva er det mangler da? Den kommer her da, for å få 2,5. Nei, det var det alle kombinasjoner, er det ikke det? Så hvis vi regner ut da, sannsynligheten for det her, p av x lik x bar lik 2,5. Så er det lik antall gunstige for antall mulige. Og det her er bare en ren tellesituasjon, og nå skal vi ikke begynne med binomialfordeling og se på binomialkoeffisienter og sånn. Nå skal vi ta en ren telling, bare for å se hvordan det fungerer. Så måten å få 2,5 på, sannsynligheten for det, altså vektinga, det er sammenheng mellom telling og sannsynlighet, er dette her. Og det betyr bare
antall gunstige måter å få 2,5 på? Jo, det er bare 1, 2, 3, 4. Og antall mulige totalt uten begrensninger, antall mulige kombinasjoner, det er jo det at vi har 6, eller en terning har 6, 6 mulige utfall, og når vi har to, skal gjøre to forsøk, så er det samme som 6 i andre. Fordi at det er uavhengige forsøk, og antall mulige kombinasjoner totalt blir 6 i andre. Så det her blir 4,36. Og hvis vi regner ut det her, jeg kan regne ut på kalkisformet, hva dette blir i tall. 4,36 deler. 0,11. Så det betyr at den høyden her, la oss si at her da er 0,10. Da er vi litt overfor 0,10. Og den her, andre høyden her, skal vi regne ut den her da, P av x bar lik 1. Det er antall gunstige på antall mulige. Hvor mange mulige kombinasjoner har vi for å få en ener i snitt? Hvor mange mulige kombinasjoner? En eller to? Det er en, ja. Det er bare en måte å få det på, for at begge må være enere. Det er ikke en annen måte å få det på. Så antall gunstige er 1, og antall mulige totalt er 36. Og 1,36-del, hva det er? 0,0. Ja, sånn som det her. Så det er under 0,03. Så da er det, ja, det er jo cirka her det, faktisk. 0,028. Så ser vi på antall mulige kombinasjoner å få 3,5 på. Så la oss se på dette. Jo, det er jo, som vi ser her, så er jo det, da er vi på midten her, altså. Her. Da er 3,5. Det er jo 1 pluss 6, altså det 7 halve, er 3,5. Og det her, 2 pluss 5, blir 7 halve. 3 og 4, 4 og 3. Og da ser vi at det er 1, 2, 3, 4, 5, 6 måter å få det her på. Og da blir altså sannsynligheten for snittet, altså ikke sannsynligheten for en enkeltstående, for det har bare noe med dette å gjøre. Men sannsynligheten for snittet, at det skal bli 3,5, eller at det skal bli 3,5, det er antall gunstige på antall mulige. Og da ser vi at det var 6 måter å få det her på. På totalt 36 måter. Totalt. Og det blir samme som 1/6. Og 1/6, det er det samme som 0,17, sånn cirka. Nei, det er det ikke. Det er 0, hva er det? Jo, 0,17. Så det betyr at den her da, som er her, hvis den er 10 her, så blir det cirka hit opp et sted. Så det vi her ser, og hvis vi da regner ut hver enkelt av dem, så ser vi at, og så går vi litt på avstand og ser hva vi har her. Når vi da plotter x her på siden, x bar i stedet for x, da forandrer det seg veldig. Så det er en stor forskjell på det å bare plotte p av x lik x, for da blir det akkurat som hvis vi starter her med bare ett forsøk.
Det er egentlig her vi starter. Så hvis vi har en P av X. P av X lik X, og X her. Det betyr jo at det er bare en X vi ser på. Det er bare en X vi ser på. Ikke mange av dem. Da blir det her bare en sjettedel. Sånn som dette. Og også bare flat fordeling. Så selv om vi starter ut med en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel hele veien, så ser vi at x bar vil se sånn ut. Altså gjennomsnittet vil se helt annerledes ut. Så det er veldig stor forskjell på sannsynlighetsfordelingen til den x-en der, når vi ser bare på en enkelt x. Og sannsynlighetsfordelingen til x bar som er snittet av mange x-er. Det er to forskjellige businessene. Ja, hvor er det nå på? Lenger ned. Ja, jeg burde kanskje skrive x bar her, ja, faktisk. Det er det jeg burde her. Ja, det må jeg ta og skrive. Det var bra poeng. Jeg kan sette en bar over alle så x'ene der. Kan du si. Ja, eller ser her da. Sånn er det jeg gjort det. Jeg skrev at store x'en der er bare x bar i snitt der. Det er sånn jeg har gjort det da. Så bare la det stå sånn det står. Det kan hende at de burde ha tatt en x bar overalt der. Så da vil jeg heller kanskje bare gjøre sånn da. Ja, det var ikke god notasjon dette der altså. Så jeg burde nok hatt en bar overalt her. Man er litt usikker på om boka har gjort det på en litt på det, og brukt en notasjon her da. Men for å være skikkelig, jeg mener at det er bra å ha en bar der. Så ta med en bar hvis dere vil altså. Det er mer illustrativt. Jeg synes det er bra med en bar her. Det er viktig å skille. Så ta med det. Det er snittet vi snakker om, x bar, som er summen. Så ta gjerne en ekstra strek over alt sammen her. Det er helt ok. Og hvis vi nå, og da ser jeg at hvis vi gjør det her, antall gunstige, vi ser at vi har 1 36-del der, og så har vi to stykker der, og så har vi 3 der, 4, 5 og 6 og 4 og nei, og 5 og 4 og 3 og 2 og 1. Så vi ser det at det er når det er x bar, da blir det antall måter å få forskjellige gjennomsnitt på. Slik at når du har bare 1, så gir det ikke mening å snakke om antall måter. Det er bare en måte å få ting på når du har bare en variabel. Men i det øyeblikket vi har x bar, så er det mange forskjellige måter å få et snitt på 3,5 på. Og fordi at det er mange måter å få det på, da blir fordelingen av disse her annerledes. Da blir fordelingen av x bar, nei, x alene, som i utgangspunktet når vi bare hadde 1, så er det en sjettedel for hver, altså helt flatt. Og selv om vi starter her med en flat fordeling, eller uniform fordeling, så vil fordelingen til x bar bli noe helt annet. Og det som er det store her, at uansett om vi starter flatt, så vil vi før eller senere, bare n her blir stort nok, gå over i en normalfordeling. Om vi ikke hadde startet ut flatt, om vi for eksempel har startet ut, la oss si at vi har startet ut sånn da, at vi har hatt en terning, helt rar terning, som er sånn at det er kjempestor sannsynlighet for å få en ener, og kjempestor sannsynlighet for å få en sekser, og mye mindre sannsynlighet for å få alt mellom. At det var kjempestor sannsynlighet her, noe liten, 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 og så kjempestor sannsynlighet der. Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så her betyr det at det er 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så sannsynligheten for å få en ener er mye større enn sannsynligheten for å få en firer. Og selv om vi hadde startet der, om det hadde vært en sånn rar terning med vekting eller noe sånt da, som hadde startet der, så hadde vi likevel endt opp her med en sånn normalfordeling. Og det er det som er det store i normalfordelingssammenheng, er det at uansett hvordan den
enkeltstående x-en her startet ut, om du startet ut flatt, eller om du startet ut på en rar måte, sånn som dette, så vil du før eller senere, det betyr når n blir stor nok, så vil fordelingen til denne snittet bli normalfordelt før eller senere, bare n blir stor nok. Og det er et kjempedypt teorem, og det brukes ekstremt mye. Og da, hvis vi ser her, da, så ser vi at hvis vi hadde gjort 8 forsøk, så kan vi gå på side 259, alle sammen kan slå på side 259, så ser vi det at dersom vi hadde gjort 8 forsøk med terningene, og så tatt snittet av 8, gjort 8 forsøk og tatt snittet, så ser vi at da har det blitt enda nærmere en normalfordeling, selv om vi startet ut her. Selv om vi startet ut med 1 forsøk her, er det bare en ener. Altså, vi gjør bare 1 forsøk. Det er det som er mest vanlig. Dette her er liksom n lik 1, da. Da er det ikke noe å ta snitt over. Da gir ikke snitt meninger, kan du si. Og da er det bare 1/6 på hver. Men selv om vi startet ut her, man likevel tar senere da 8 forsøk, og tar snittet av 8, da sier vi at vi får kjempenærme en normalfordeling, selv om vi startet ut her. Så hvis vi går enda mer til 16, så ser du at det blir enda glattere og enda mer pika rundt midten her. Og hvis vi samler alle disse her på ett brett, så ser det sånn ut. Altså her er der vi startet med n lik 1, og da er det bare utgangspunktet vårt. Så på denne her har jeg lyst til at dere skal skrive utgangspunktfordeling. Skal vi se. UTGPKT. Utgangspunktfordeling. Så hvis vi starter ut her, og så går vi til en veldig stor n, for eksempel 16, og det er relativt stort altså. Da ser dere at vi går derifra som er flatt, og til hit som er ganske veldig nære normalfordelt. Og på denne her, så vil jeg at dere skal skrive eksplisitt nære n-fordelt. Kan dere skrive der eksplisitt på den fjerde og siste figuren der? Og det jeg også har lyst til at dere skal skrive, det er da at i siden før eller senere, så vil fordelingen til x bar, denne, bli normalfordelt. Og før eller senere, da har jeg lyst til at dere skal skrive det en pil på 16, og med før eller senere, så mener jeg det her. Skal vi se om jeg har plass da. Sånn, og så skriver dere sånn. Før eller senere. Altså det betyr at bare n blir stor nok. En liten ting. Husker dere fra kapittel 1, da vi gjorde et eksempel. Skal jeg faktisk slå opp på kapittel 1 i kompendiet. Så hvis dere husker på et utvalg, at vi har en utvalgsdiskusjon, er det at hvis dette var hele befolkningen i verden, dette var hele befolkningen i verden, som består av 100 personer. Og de hadde en gjennomsnittsvekt og en gjennomsnittshøyde. Men vi har ikke mulighet til å ta og måle høyden til alle folk i verden, for det er jo 5-6 milliarder mennesker i verden, så vi tar et utvalg. Og så la oss si at vi tar bare 10% og tar bare dette her. Og nå skal vi kombinere det her med utvalg og
sentralgrensesetningen, og jeg skal vise dere en 3 minutters video. Og den 3 minutters videoen, den som jeg sa til noen av dere, ser ut som at det barnetv. Men jeg skal fortelle dere at det en kjempegod video som New York Times har laget og fått noen til å animert. Og det sier noe om hvordan sentralgrenseteoremet fungerer. Og derfor så vil jeg nå at vi skal bare slå på kanskje litt HD her. Sånn. Og så skal vi ta fullscreen. Og så skal jeg ta og slå av litt lys. Så ser vi på enda. Ok. Det her var ganske illustrativt, mener jeg, for det som denne videoen viste, det det samme vi viste her, nemlig at uansett hvor vi starter fra, uansett hva utgangspunktsannsynligheten var,
om det flat sånn som dette her, eller om den var bipolar, sånn som den viste i videoen her, sånn som det her. Hvor det var. Hvis for eksempel da, at vi startet utgangspunktet, sannsynlighetsfordelingen for ett forsøk, hvis terningen vår da, hadde vært sånn at det hadde vært mye større sannsynlighet for å få en sekser og en ener enn å få det andre, så er det her bipolar i den forstand at den har to pika opp her. Så uansett hvor rar eller uvanlig fordelingen er i utgangspunktet, så vil vi før eller senere ende opp her. Så det vil jeg at dere skal skrive, uansett hvor uvanlig eller rar den her er, kan vi se hvor jeg har plass her. Skriv det her under den første figuren her, uansett fordeling, uansett hvordan startfordelingen er, uansett. Og det her er ganske sterkt altså. Uansett om det er glatt, diskret, kontinuerlig, bipolar, uniform, uansett hvor rar den her er, så vil vi før eller senere ende opp med en normalfordeling. Uansett hva slags, og så bruker jeg samme ordet som her da, utgangspunktfordeling vi har, UGPKT fordeling vi har, og det kan være bipolar, det kan være uniform, det kan være Poisson, det kan være hypp. Altså uansett hva vi starter med her, om det er hypp, Poisson, bipolar, uniform, flatt, whatever. Uansett, så vil vi før eller senere, bare n blir stor nok. Så skriver dere da bare en pil ned til den fjerde her, altså sett bare en pil derifra ned hit. Og så skriver dere en pil av det her sånn. Før eller senere. Før eller senere. Og da skriver vi sånn, n går mot uendelig. Altså n blir stor da, ikke uendelig, for det er ikke... n er lik stor. Så vil denne fordelingen bli n my sigma i andre del på n, og det skal vi lære om på torsdag. Så vi setter bare en pil fra denne fordelingen og ned sånn som det her, ned på den. Og da har vi overforpilet, skriver før eller senere. Og med før eller senere så mener jeg at antall forsøk blir stor nok, slik at snittet x bar går sånn. Det er snittet som får den fordelingen. Så legg merke til en ting. Det er altså x bar som har den fordelingen. Ok. Jeg blir her sammen med Galina neste time og hjelper dere med øving 6. Så bli gjerne igjen. Og så får dere mye hjelp av meg og Galina på øving 6.